Jeg er på vei til Armin Mårud. Han skal spille på en låt på det neste albumet mitt. Han har studioet sitt i en låve i skogbygda på Ringerike. Armin er en helt rå låtskriverartist. Utrolig tøffe på scenen. Jeg lurer på om han er så tøffe hele tiden. Jeg har spilt med han en gang før, og det låt så bra. Men sjangrene vi opererer i er ganske forskjellige. Så det blir spennende å se hvordan dette funker. Ja. Vær god. Stikk på. Tusen takk. Oi, så fin. Sånn er det. Gud, så deilig studio. Det kan være enig. Det kan du se på. Det kan være enig. Det blir mye på. Men altså, jeg er bare det viktigste nå, i og med at vi får liksom Amund sine greier, så kan vi hjelpe opp. Ja. Da har vi den. Ja, veldig kult. Og så lar vi se en ny. Ja, de kan vi editere etterpå den der overgangen der. Ja, ja. Nei, men har vi det ikke da? Jo, det har du da. Veldig bra. Så det de to tingene der, nesten hele, sånn som det her. Ja, det er så gul. Der har du de tonene der. Hva slags vibber får du fra låten, liksom? Hva føler du at den handler om? Jeg fikk, altså, jeg tror at den store vibben jeg fikk var harmonisk, da. Mm. Du går fra C til G, så det var sånn, det får litt sånn, sigøyner, glassaktig, en sigøynerfest med fuzzpedal, ja. På en måte. Ja, men det er kult. Litt sånn hult og litt sånn... Jeg tror vi klarte å finne enda flere ting som undersøker det, da. Ja, det synes jeg absolutt. Det ble bare enda tøffere. Det var bra. Og det er jo litt nytt lydbilde for meg også, dette. Mm. Men vi bare skrev den og så bare tenkte, shit, dette er dødskult. Mm. Og nå ble det bare enda tøffere, sånn at du kom og gjorde din greie på det. Spennende å høre det ferdig, altså. Ja, det ble bra. Ja. Fy søren. Amen, altså. Han er så kul, jeg. Om mulig enda kulere enn jeg trodde. Han ser tøff ut, og ser han en snill og bra fyr med fine tanker og funderinger. Jeg har lært mye i dag. Jeg er så lykkelig nå.